I'm presently concentrating on the album, and then hopefully I'll go back and do some more acting. Bytte litt på altså sang og acting. Og nå skal vi høre henne synge. Please. Okay. Den siste hitten hennes, I Got To Be Certain. Stor begivenhet på Høylandet I Nord-Trøndelag I forrige uke. Revyfestival for amatører. Noen utfyllende rapport kan ikke vi...